Kan du se for deg en folkemengde som i full panikk presset seg ut gjennom Sionporten i det jødiske kvartalet i Jerusalem i 1948? De skrekkslagne menneskene blir fordrivende ut fra den byen der de og forfedrene hadde bodd siden kong Davids dager, da de 19 år senere kommer hjemme til de frigjorde heimene og synagogene sine, dels i ruiner, og bygde opp at byen og landsbyene i Judea og Samaria, så var det de jødene som var skulda for å være okkupanter, og som handlet i strid med folkeretten og driver med apartheid. Ja, dette er virkelig å snu ting opp ned. Apartheid finnes i mange land i regionen, men ikke i Israel. Etter mitt syn er det grotesk historieskriving når jøder som flyttet heimat, etter at landet der hadde vunnet forsvarskrigen i 1967, fikk stempelet som okkupanter, og Israel brått ble definert som okkupasjonsmakt. Alle bør vite at Israel, som i krigen hadde erobret nye landområder, ifølge folkeretten har plikt til å holde ro og tilsyn med slike områder inntil fredsforhandlinger fastsett grenser, og fredsslutningen er endelig underskriven av begge parter i konflikten. Så ensidige politiske resolusjoner mot Israel i FN er ingenting å juble for, for de er i grunn når det er fred som er spørsmålet, ikke noe annet enn et sidespor.